Ja, hallo og velkommen til helsebonden. I'm all out of titanium white, så don't even ask. Det var da sin Raidu, ja. Hils på Raidu, Malin. Ja, uansett. På denne episoden så hadde jeg planer om å kjempe mot en boss, men du kan vel se hvordan det gikk. Uansett. Så skal jeg... Så... Planer vi å utforske, da? Nei. Av... Denne ugjessen under vannet. Og den lille fuglen følger meg. Fly vekk, lille fugl! Dette kommer til å bli veldig blodig. Nei, jeg vet det, fordi at... Er det Jameson? Not bad. Du kan ikke slå en animatronisk bjørn. Wink, wink. Det er ikke et hint om at jeg kommer til å spille Five Nights at Freddy's. Men jeg tenker meg aldri til å gjøre det. Du kommer ikke til å se skrekkspill på kanalen min. Fordi at jeg er redd. Jeg må innrømme det. Jeg synes sånne spill er skumle. Jeg har ikke engang valgt å sette på en ting som lærte hvordan man kunne gjøre det mindre skummelt. Av frykt for at det skulle komme... Av frykt for jumpscares. La la la. Da er vi jo igjen. Vi skal forbi. La la la. Botte! What the fuck? I got some money. Eat me! Ta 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 ta.
can also steal you, dirt. Whoa! Hello! Hello! Bye bye. Bye bye. Det kommer de aldri an, du. To jordingslim, seriøst, to. Åtte. Men jeg skal ikke utforske det akkurat nå. Da! Jeg har funnet mer av frosk. En søt liten frosk. Veldig søt. Men det er helst vi har en slags skorpion. Because reasons. Oi. Det finner ikke også. Indøy. Drowna bounds. Hva i svines velge var det? Men... Åh... You better move! Don't ever come back! Mom said not to out! I'm gonna knock you out! Mom said knock you out! I'm gonna knock you... Living wood wand? Three lead bars! And grenades. There's grenades? Nothing of interest here. You want to move? Don't ever go on me. Nå høres den Julian plutselig mye snill ut. Nå har jeg trengt det. Hvorfor? Jeg var redd for... RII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 I
I don't know. You lied to me! Mortal Kombat! Now, into area! Run, run, run! I'm so cute.
Look at me go! Whee! I am the unstoppable diamond! Running around at the speed of sound. Or not really. But it's gonna come back, you know? Magically posted. Oi, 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 oi! Så si Tybalt ha